Her sitter vi, ja, Benedikte Maurseth, født og oppvoksen rett inn på kanten her. Det var litt av et øvingslokale du har funnet I dag. Ja, det en bra plass. Går det an å sitte og finne inspirasjon og komponere her? Jeg finner vel inspirasjon hvor enn en ferdast, men det jo klart jeg har jo... Jeg vokst opp her og har gjengt mye I naturen her, så det har vel fargelagt meg uansett om jeg har tenkt over det eller ikke. Tvilløst at jeg finner en voldsom ro. Det en ypperlig høve fjerner tanker og groms på en måte. Så det gir rom for musikk på en annen måte. Og det det å være alene. At det en god plass å være alene I har betydd mye for meg. Og så har du Fossen som en skikkelig akkompagnatør. Bra orkester. Ja.